Hei. Da er vi straks på tid for verste med Fossefallet. Stort prosjekt på gang i forbindelse med cupfinalen, så nå får vi se hvordan vi har kommet i gang. Her er vi i full gang, ser vi. Halla, folkens. Halla, Kjetil. Jeg leder her. Hva? Det ser ut som vi har fått inn litt materiale her også. Bittelitt. Det blir prosjekt. Skal vi sjekke status i dag? Hva har du gjort her, Kjetil? Ja, det vet vel du og det, men det spør så dumt da. Med sporten har jeg gjort på den. Hva er det her for noe, Kjetil? Flagg, det er fastlig. Det er flagg? Hva skal det dømme? Hvite flagg. Er det hvite flagg uten her? Er det det du kaller hvite flagg? Boy, take a number. I was lightning before the thunder. Hallo, jenter! Hei. Skjer her, da? Syr vel? Syr, hva er det du syr, du også? Jeg syr bunad til deg. Fasli, 20 sekunder. Nei, er det en ny rekord? Ja, ja. Oi. Men akkurat nå er jeg litt på vildspor, men... Ja, da må vi jobbe. Søndag, klokka er straks 5. Her jobbes det. Hva skjer her, Henrik? Nei, det går til helvete. Nei. Neida, vi i gang. Hva er det du driver med, lager? Tifo. Tifo, hva slags tifo da? Banner, Fossefallet, cupfinale 2017 faktisk. Kult. Her er det masse produksjon. Begynner å skje ting her også. Litt større haug enn for noen dager siden. Og her sitter det de faste traverne, som syr, og syr, og syr. Hvor mange dager på rad har du syr nå? Er det sjette dagen på rad nesten? Fem dager på rad med syr. Det er bra jobba. Thunder, feel the thunder. Lightning and the thunder, no, no.
barnemesteren her I full sving. Du klarte ikke å la jobben ligge? Nei, det ikke. Tok en meter fritid av. Det blir bra banner her. Hvor langt blir det her da? 70 meter. Og da. Kult. Her ser det ting. Fått å rulle her. Så kommer da Henrik med sånn der igjen. Hva så du, Henrik? Ufine ting. Hei! Wow. Sorry. Du skulle ha bordet mitt. Synes du er flink, Henrik? En live-tip. Å, det kult. Takk. Nærmer oss slutten nå, holdt på I halvannen uke, og traverne her fortsatt. Blitt produsert litt. Flagg. Og der vi banneret vårt ferdig. Bra, der har du den. Jeg rettet meg inn her. Åh, det blir akkurat. Det blir ganske tomt her med folk I hvert fall. Fått på plass litt tifo. Det blir fraktet inn på Ullevål lørdag morgen. Et lite banner ser ut som det men ikke mye igjen her.